Alright, så hei til folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag er mandag, og vi er tilbake med en helt ny video på min kanal, og vi skal spille Deathrun. I dagens video, siden det er rett og slett evigheter siden vi har spilt Deathrun, så akkurat nå så vinner jeg på Deathrun Fighting Notchback. Deathrun, ok. Jeg er så inne på Deathrun-lobbyen. Det er evigheter siden jeg har vært her. Jeg har ikke vært her siden oppdatering heller da. Så det er superkult. Skal vi se her nå, her har vi noen andre noen informasjon om hvordan vi spiller det. Rett og slett for dem som ikke har spilt Deathrun før, så er det en game mode hvor du da springer og gjør parkour. Det er en parkour game mode. Så det vi skal gjøre først, vi skal ta oss og Nico, så skal vi velge oss til Parkour Dude 00. Så det er stilig, skal vi se om vi hopper bare rett inn i en match, vi gjør det. Se her da, nå har jeg skinnet til, se her, jeg har fått skinnet til han der, Preben i Preben Tennis, der da. Og så har jeg fått kappe også, det er jo superkult da, jeg har fått kappe. Det er kult, det trodde jeg ikke at jeg hadde. Ok, nei, men det stille jeg skal si, nå starter vi allerede, så det, ja, jeg gleder meg. Jeg er klar. Oh, are you ready? Ok, yes, herlig. Nå skal vi gjøre oss klart å springe. 7, 6, vi tar oss mye fart. 4, 3, 2, det er mye spring. 1, og bango! Rett der, ok. Jesus, det ble ikke skyttende. Supert. Sånn, der. Nei, så rett ned. Det var ikke lurt. Ok, altså, man trodde jeg hadde spilt noe på her før, men det hadde jeg tydeligvis ikke. Kan godt være ikke hadde. Oi. Sånn. Au. Ok. Nå må du sjekke. Nei. Å, kom igjen da. Der da, sånn. Jesus. Herregud. Vet du, jeg har ikke lyst til å dø nå, altså. Ok, så se. Hvor skal vi ha nå? Vi skal sikkert her bortover. Javel, vi kommer oss bortover. Nå kommer døden bortover. Shit. Vi må hoppe rett ned her. Klarer vi det her, kanskje? Klarer vi det her? I see light. Ok, døden kommer ikke her nå, hvis vi har en bra sjanse på å komme oss selv videre. Skal vi se, hvor skal vi nå nå? Vi skal følge etter det her, skal vi det? Det skal vi, vet du. Vi skal gjøre det. Herregud. Jeg tror ikke vi klarer det. Det er to stykker som er foran meg, siden jeg gjorde en liten tabbe her i starten. Men, ja, det er første spillet ferdig. Og der er andre spillet ferdig. Og der i alle fall kom vi på tredje plass, så det er super, vi fikk new personal best. Du, det her er jo kanskje på grunn av at jeg ikke, det er kanskje fordi jeg nikket. Jeg er litt usikker, men uansett. Vi tar i alle fall et nytt game, vi gjør det. Alright, så da tilbake på et nytt map. Denne mappen her er jeg 100% sikker på at jeg ikke har spilt før. Dette heter Ice. Og jeg er klar nå. Ok, skal vi se. Starter vi her nå. Strife back. Så vi kommer oss først. Ok. Kan det være kanskje vi dette der da? Det var akkurat det jeg trodde vi kom til å gjøre. Ok, vet du, vi må bare skynde oss over. Skal vi se nå. Sånn. Vi må bare skynde oss over her nå. Der har vi muligheten til å komme oss over. Shit. Og bam, rett over. Nei, og vi død. You're not a spectator. Nei, seriøst, død vi. Nei, vi kommer ikke til første level. Nei, seriøst. Vet du, jeg er så dårlig på det her. Ok, vet du, vi bare joiner med absolutt en gang. Og så bare kjører vi på. Nytt skin og greier, supert. Jeg er så dårlig, altså, jeg har lyst på Ice. Det var en kjempegult map, jo, det var en kjempegult map. Så starter vi med en gang også. Supert. Ok, så i ungen her så vart vi da death eller død. Det vil da si at vi da har muligheten til å kontrollere fellene som er her. Jeg er sammen med Lucas Vox. Du kan få lov til å kontrollere den her nå, så skal jeg se hvor mange spillere som kommer til å springe inn i fellene med. Så skal vi se da, hoppe opp, og så går han der. Og da er det noen som bare går rett over, og det var jeg utrolig dårlig på. Skal vi se her nå. Hvor mange som gir seg ut på her nå, tror du? Hvor mange som gir seg hit? Det var ikke så veldig mange. Ok, jeg kjører på neste med en ny felle borti her. Nå ser jeg her at det er veldig mange som kommer. Nå tar jeg noen fire arrows her også. Skal vi se her nå. Shoot dem. Sånn. Så bare aktiverer den her. Og så har vi den borte her nå. Skal vi se her nå. Nå er det veldig mange som kommer. Altså, nå er det kjempemange som kommer. Han åtte ned. Ærlig. Vi tok her for han som er på første plass her. Supert. Så da tok vi vel for han. Her må du hoppe ned, og her er det Drop the Giant, det skal jeg gjøre nå. Sjekke han da.
Skal vi se, set them on fire, det må også gjøre. Skal vi se her nå, vi gjør det her nå. Det er nesten galskap det her jo, det er nesten galskap. Skal vi se, vi fortsetter bort fra her nå til neste. Her er det turn ice into water. Ok. Da gjør vi det, vi bare venter på alle sammen hopper over nå. Sånn, supert, vi fortsetter bortover. Han har allerede brukt den der, ok, har vi, klarer vi å bruke noe? Kom igjen, klarer å bruke noe, kom igjen. Det er så mange her nå, kom igjen. Det tar 100 år, herregud, jeg fikk ikke til å bruke den. Det var trist. Ja, release the fire snake, det skal vi gjøre snart. Han bare strafer seg rett over, venter jeg på han her. Som ikke klarte å komme seg over. Han klarte i alle fall å komme seg til nytt objekt. Så vi bare springer rett over her nå. Ser vi over det flotte landskapet her og ser slutten her. Men her er det som er verst også. Her er det som er verst. Så vi skal vente han på strafe, eller hva venter han på? Det er jeg litt usikker på. Jeg ser at han har gjort det her før, altså. Her tok vi han. Vi springer tilbake. Og så trykker vi på det vi har klart å trykke på. Det er noen spillere som har vært ferdige. Vi bare slipper ut absolutt alle sammen. Vi har muligheten til å slippe ut det vi nå. Nobody is near the trap. Det er kanskje liten tenke på. Da fikk ikke han bruke den der. Skal vi se hvor mange som er nærme her nå. De har et minutt igjen til å fullføre. Skal vi se her nå. Det var ikke så veldig mange igjen. Eller var det? Det er ikke så veldig mange som springer og sånn noe. Det er faktisk ikke det. Det er 4, 5, 6, 7 stykker kanskje. Det var ikke så veldig mange. Det var ikke noe så superartig. Så da er jeg superklar. Skal vi se om han ble en gris i en dress. Ok, nei, men det er litt artig. Det er jo litt artig også å spille Death Run når du er litt sånn variabelt. Ikke bare at du springer hele tiden, men også kan kontrollere fellene litt sånn som er over og som styrer gamet. Så du setter litt effekt på hvordan gamet er. Oi. Kan du komme deg ned der? Nei, seriøst. Hvordan kommer du deg ned der da? Det er jo tøft da. Hvordan kommer du deg ned dit da? Jeg vil klare det, kom igjen. Nei, hvordan kommer du deg ned dit? Hvordan kommer du deg ned dit? Vil ned dit. Ok, nei, men skal vi se her nå. Kanskje vi må opp her? Det kan vi ikke. Hva melder det? Ja. Nei, vet du, jeg forstår ikke hvordan vi klarer å komme seg ned. Ok, nå tilbake. Sweet, tilbake på ice. Herlig. Jeg tror kanskje det her har blitt mitt nye favorittmap, altså. Jeg tror faktisk det her har blitt mitt nye favorittmap. Så det er supert. Ok, så vi tar en springfart. 2, 1, vi starter nå. Wow, ok, kom igjen da. Løft, den gikk ikke. Den gikk akkurat. Jeg tror den gikk akkurat. Hopper rett over. Rett over. Ok, hvor mange liv har igjen? Vi har ett liv igjen. Det vil si at vi kan ikke dø her nå. Vi må bare vente helt til at du kommer oss til den. Ok. Vi kan ikke dø nå. Ikke skyte meg. Supert. Nå har vi i alle fall litt liv. 3 liv. Supert. Wow. Ok. Vi fortsetter. Strafe back it there. Der. Shit. Herlig. Vi klarte det. Warning. Det var akkurat. Skynd deg. Følg kajt. Nei, jeg trodde jeg klarte det, men det klarte jeg ikke. Ok, nå er alle sammen her, da må vi bare kjøre på. Nå har vi suttet opp her i hvert fall. Vi kunne fått så bra forsprang hvis vi kunne komme oss over her nå. Nå har vi i hvert fall en strafe, så det er supert. De aktiverer hvis jeg går over. Jeg må gjøre det. Hva sa jeg? De ventet bare på meg. Det var akkurat det jeg sa. Hvor irriterende. Så irriterende. Kill him. Nei. Det der var demmersfeil. Hopp. Sjekk, det funker jo ikke. Det funker jeg. Det var demmersfeil. Det var ikke min feil. Nå var det dem som var dårlig. Hva skal vi gjøre her da? Strafe back. Det var sånn det var da. Ok. Den er grei. Jeg gruer meg litt mer til slutten her nå, for jeg vet hva som vil skje. Rett i vannet.
Hvorfor skal dette være så vanskelig? Og vi klarte oss på andre plass. Oi, oi, oi. Vi klarte oss på andre plass, så det er jo supert. Vi kom i alle fall på pallen. Og hvis ikke de har faktisk tatt og ventet med dere der firesnakene som er borte her, så har jeg faktisk klart å komme meg i god ledelsen, eller klart å dukke av den svære zombien som kommer der. Det synes jeg var litt irriterende at de gjorde også. De ventet jo bare på meg. Det er nesten som at de skulle liksom... Ah, nå var litt irriterende. Men jeg kan ikke klage, jeg har vært litt kjære på hva som har fått sånn i det her, da. Her er det... Er det ikke her, da? Det er kanskje noe som bare har vært... Er det ikke? Nei, møte! Da skal jeg gå tilbake til hubben, da, skal jeg gjøre. Og så må jeg si tusen hjertelig takk for å sove inn her. Håper vi glad til å likte den. Håper vi glad til å legge ned en tommel opp. Og du kan kommentere, og du kan abonner, så får du ha en riktig god dag videre. Snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.